Hei, nå jeg ute på dag to av filming. Og hvis du var ute og filmet i går eller en annen dag, så har du kanskje sett at det fint å ha en plan når du skal prøve å finne ut av hva skal jeg ha med i filmen min. Jeg har tenkt nå at jeg skal ha med litt tang og tare, og jeg har lyst til å se om jeg kan finne litt forskjellige arter. Og da må jeg planlegge litt. For det første så må jeg gå meg en tur rundt og se hva er det jeg kan finne her. Og i tillegg så må jeg planlegge litt. Skal jeg ha nærbilde? Skal jeg ha film? Skal jeg ta bildet langt unna så jeg kan zoome inn etterpå? Det lurt å lage seg en liten plan og ta litt flere opptak enn det du tror du trenger. En annen ting som viktig når du langs med vannet sånn som her eller ute, det at du forsiktig med utstyret ditt. Det betyr at hvis jeg skal flytte meg, så må jeg lokke igjen utstyret. Og hvis jeg skal sette det fra meg, så må jeg enten ha det i en lomme eller jeg må legge det i sekken min. Slik at det holder seg fint. Og så må jeg begynne å planlegge litt. Jeg tenker at jeg vil ha noen opptak av hvordan det ser ut når tanga i vannet. Der hvor det pleier å være. Og da kan det være fint å rett og slett filme litt rundt. Se hvordan det ser ut. Selve området rundt der hvor tanga er. Og så når du redigerer senere, da kan du begynne å zoome inn. Hvis du skal bruke iMovie til å zoome inn på bildene, så bruker du Ken Burns-effekten. Og hvis du i Clips, så kan du zoome inn og ut med å knipe med fingrene inn og ut. Litt av poenget med å filme eller ta bildet veldig nært er å få fram detaljer. Da har du mulighet til å snakke en stund, og den som ser på filmen kan se det du prater om. Her ser du at det plutselig ble bildet helt kvadratisk, og det fordi jeg holder kamera feil vei. Hvis du har vært så uheldig, så det slik at du kan gå inn i bilderullen og redigere filmopptaket der, så det ikke noe krise. En annen god idé det kan være å legge til lyden etterpå, for du hører når jeg snakker nå, så blåser det litt i mikrofon, og det kan virke ganske forstyrrende. Så derfor så det veldig lurt å legge på lyden til slutt. Men hvis du bare skal ha med lyden av det som rundt deg, for eksempel at du vil ha med bølgeskulp eller at du vil ha med fuglene som kvitrer, så det bare fint. Da kan du ha det med.